Vi spiller Among Us, og det er nytt map. Airship-mappet er endelig ute. Vi skal teste det, og jeg spiller sammen med Dennis, Fred, Isak, Kassegrip, Multiguru, Osan, Rob, Sindre, Victor og Bye Bye. Vi spilte noen få runder, og dette er det som skjedde. Nye hatter, nye hatter. Ja! Hvordan er sjokolade der, ja? Den er fin. What the fuck, slags loading-screen er det her? Fuck off, Kattegrip! Ja. Skal vi kjøre på da? Ja! Da starter vi! Lykke til! Let's go! Lykke til! Nytt map, nye muligheter. Start som crewmate, det går helt fint. Det er første gang vi spiller mappet. Alle første gjerne. Wow! Åja! Stemmer det! Wow. Ok. Hvor er jeg? Ok, her. Armory. Ok. Så er det jo helt bra. Oi! Og så må jeg legge de inn her. Ok. Interessant. Kult. Hva? Hva gjør man det her da? Hva, sånn. Ok. Hvordan kommer han seg opp? Oi. Oi, det var en gøy lyd. Det var helt nytt! Bye bye, bye bye. Ja, ja. Jeg er 90% sikker på at Kattegrip løp etter å drepe meg, og at den kom ut fra en vent. Hæ? Hva far? Ok. Henning, derimot. Ja. Hva var det du kom fra? Jeg kom fra Armory, etter å ha vært der med Martin. Det stemmer faktisk. Nei, men jeg kom fra den lille rommet der jeg bare er en vent. Nei, der er det, da kastet jeg søppel. Eller jeg tok søppel på hodet. Jeg ristet søppel sånn at det kom opp ned. Hæ? Ja. Ja, ok. Ja, nei. Det kan gå til henne. Det er mange sånne små rom som går opp der. Kan du si hva som helst? Ja. Å, så fin himmel. Ok. Så denne søsser oss. Her. Ok. Åja, dusj. Jeg dusjer. Kult. Synd du ikke har noe sound effect på dusjingen. Wires, ja, selvfølgelig. White wires også. Ok, hvor skal vi nå? Hvis ikke opp hit, records. Nei! Martin! Og det er en av dem, ja. 1, 4, 2, 0. Ok. Så det er den ene reaktoren, ja. På den siden der, der lærte jeg. Der skjønte jeg. Dette er Rob. Ekstremt stor. Oh. I main hall. Åja, der ja. Jeg sjekket ikke mappet før jeg reportet det er midt i. Nesten ut i den fine himmelen. Ok, records. Her spawner jeg. Ok, jeg skal ned til Cargo Bay. Dette er veldig, veldig nytt. Det er ikke Stoffer. Han snett nesten ble ute og ble kastet ut. Det er for ikke testen her. Ok, han nykte jo en testen der. Jeg vet ikke helt hva den gjør. Det var jævlig vanskelig å imposte jeg første runde, ass. Ikke vite hvordan jeg skal fake det hele tatt. Kristoffer følger etter meg. Det er greit. Nei, det var Kristoffer, ja. Det var Kristoffer, ja. Ikke sant? Det var det, ja. Ok, la oss se en som vant. Men jeg fikk ut av den vakre himmelen, yeah! Jeg sa 90% kattekryp, og så... Men jeg lovde deg både apen og klappe hunden og alt, jeg. Vet du hva jeg ville bare ha deg? Du sa jo ingenting som ikke mening. Og så ble jeg drept. Jeg ville ha deg på do, og så drepte deg. Når er det farlig å bli med fremmede på do, liksom? Good luck, have fun! Lykke til! Lykke til! Wappity-bapp! Det er ikke bare dag til å bli imposter, altså. Det er ikke det. Ok, start med Vires her. Vires. I record. Oi, det var fort. Det var tidlig. For vi gikk jo ned derfra, så gikk jeg opp igjen, og da var den død. Så det har skjedd veldig tidlig. Ja, hvor da? Da vi skippet oss også. Eller? Ja, greit. Jeg spannet i hvert fall kitchen og gjorde en oppgave der, så gikk jeg til electrical. Takk for meg. Åh, oh, nei. Nice. Oh. Begynner å skjønne sånn halvveis. Føles electrical opplegg, da. Ok, jeg har en kropp. Oh. Jeg elsker den nye oppgaven. Jeg elsker den nye lyden, ja. Ok. Jeg har funnet en kropp.
Igjen, vil dere vite hvor den er? Er det skal, ja. Ser, ja. Okay. Jeg vet ikke hvor nok er uansett. Men jeg vil ikke vite det. La. Hvor kroppen er. Jeg kan si det. Kroppen ligger nederst til høyre i retiko. Oi. Ok. Kristoffer, hvor er du? Jeg var på og gjorde den der mobilgreia ut på den der terrassen, at man skulle finne på signaler. Og så, ja, da møtte jeg Dennis på vei ut, så begynte jeg å gå oppover, og så ble jeg like... Gikk du oppover? Jep, oppover til engine room. Ok, jeg har skjedd en do. Ikke gjort den her før. Den var tøt. Her nede. Vi skal se om jeg connecter. Good, perfect. Dennis kommer fra kjøkkenet. Jeg var nettopp og tok meg en dusj. Hei, jeg snudde ryggen til Rob i noen få sekunder. Security. Men jeg var, før jeg tok en dusj, så var jeg i electrical og gjorde den mest tungvinte oppgaven jeg har vært med på i hele mitt liv. Har dere tatt den, hvor du må dra ned alle de spakene i riktig rekkefølge? Ja, ja, det er gode gamle spaketingene. Var det nå som jeg tatt på i sted? Men, ja, for det første gang jeg gjorde det nå. Hvem er det som er cargo nå? Eller hvor er kroppen security? Den er security. Ok. Hvor var du? Hæ? Hvor var du? Helt på slutten. Det er litt irriterende, for jeg har sånn veldig mye støy i ørene, fordi at jeg er nede og fikser den der wifi-en, og så ble det reportet, så den der lyden av skipet er veldig høy, er fortsatt. Så det er der jeg er. Jeg er nede der, og hvor du skal få signal i den mobilen. På venstre eller høyre side? På høyre side. Ok, så du var med security? Da må du ha sett Isak. Jeg løpte akkurat forbi Åsan i engine room. Dere begge to var... Ja, for det er en... Nei, det var ikke akkurat i engine room. Nei, for typ 20 sekunder siden, kanskje. Når jeg var på vei ned. Fordi meg, Multigure, kom og gjorde en electric tasken, så tror jeg på. Og da var jeg ovenfor i mainhold der, og Åsan gikk ned mot der like ligger. Og jeg vet at klatregruppa Rob har gått sammen hele tiden, for det så jeg på med... Hvem er det som er i Cargo Bay nå? Er Cargo Bay der jeg er? Det er helt på høyresiden, det er de boksene her. Nei, nede til venstre. For at jeg satt på admin og fulgte med. Hvor var du, Martin? Akkurat nå så er jeg og dusjer. Ok. Ja, da er det nettopp med security. Jeg er på balkongen utenfor security. Har jeg vært i security? Jeg tror det er self-report. Ja, jeg skjønner at jeg er stress, men jeg tror ikke det med. Ikke meg. Å nei. Kattekrypa stress første runde da. Ja, jeg tror fortsatt det er Kristoffer. Skrik. Lykke til. Jeg tror det er Kristoffer. Ok, vi er der ja. M2, 1-2. I have sold the case. Ja, jeg vil bare ha det. Ja. Ok, Åsan og Martin, da gjør vi akkurat det vi vet. Det må jo være Multiguru. Han var ikke med oss. Hvorfor er det meg? Martin, vi vet hvem det er. Vet vi hvem det er? Alle vet. Jeg, Åsan og Martin var jo sammen, Kristoffer. Jeg fikk deg jo. Jeg var jo med dere to. Nå skjønner jeg ingenting. Nei, ok, jeg kan forklare. Så jeg, Martin og Åsan, vi var sammen i cockpit. Og Dennis og Kattkryp var i showers. Det så vi på admin-bordet. Ja, ikke sant.
Og så så jeg plutselig at en gikk bort fra showers. Så at, og så når vi skulle løpe til alarmen, så er Multikur ikke opp til venstre siden. Osan var lenger bak meg. Jeg løper rett, så møter jeg på Kattekur på vei fra showers. Han snur og løper etter meg når jeg får etter showers. Det er Grønnes. Her har du spilt smart, Multiguru. Her har du spilt smart. Jeg har løst det, Kristoffer. Jeg var helt sikker på at det var enten Henning eller Kattegrip, så jeg er med på Kattegrip. Du tjener en premie, Multiguru. Fordi, du får min stemme. Det er synd, Kristoffer. Det er synd. Jeg er ganske god skuespiller. Alle sammen, det var Multiguru! Det er en kaffedøm. Ja. Altså, når du prøvde å få meg inn på dassen, jeg bare, det skjer ikke! Kattegrip, nei, hvis du skal inn på do, liksom, jeg bare, nei! Og så bare, ja, fuck, han bare drepte meg. Ja, det var faktisk litt morsomt. Thank you.